Av de falske profetene, de er nødt til å være det, for ellers vil ikke skriftordet bli oppfylt. De falske messiaser må være det. Det er noen, og jeg må si Guds lov og takk, at jeg tror av Guds nåde, bare Guds nåde, at jeg får lov til å være med og være en av de som i endetiden er en tro og klok tjener som skal oppfylle skriftstedet på den linja der. Men det er også noen, du er vel enig i det, at det er noen der ute som må oppfylle de negative skriftstedene. Det er jo helt solklart. Men sånn gjør du ikke forgynt. Hele verden skal bli frelst. Disse verdensomspennende vekkelser, den store bløffen som de lurer penger ut av folks lommer på, for at de kan finansiere de enorme dyre programmene som de har over sine enorme TV-stasjoner og alt med det, for hele verden skal bli frelst. Det finnes jo selvsagt ikke et ord om det. Uten hint fortapelsens barn, for at skriften